Men så vil jeg spørre deg, hva som gjorde at du kom hit? Jeg kom hit fordi at jeg i så mange år har sett så mange mennesker i vanskelige livssituasjoner. Mennesker som har mistet håpet. Og jeg har sett så mye lidelse. Og så tenkte jeg at jeg klarer ikke å ta inn og bearbeide mer av dette. Jeg er nødt til å se hva gode møter mellom mennesker er. Og da tenkte jeg at jeg måtte besøke det. Naturen. Pyn. Da ser vi det til vakkert. Men det fineste. Hallo? Hei, du. Nei. Nei! Nei, hvor... Å nei, ok, men du drar det rett i. Roy falt opp på gata, og de tror at han har blodpropp i hjernen. Joralf, er du der? Jeg kjenner at du varm. Hva kjenner du? Jeg kjenner ikke noe der. Jeg kjenner en kald hånd. Dessverre. Nei, det er for tidlig. Ja. Kjenner du? Dessverre. Nei, men det blir vel den.
hånden din var kald på ryggen, men den er varm i hodet mitt. Ja, det blir vel senere. Det kjenner jeg. Ja. Jeg føler jeg blir varm. Hva? Jeg føler at jeg blir varm. Ja. Det er en, det er noe sånn strøm der, tror jeg. Ja, der kjenner du. Ja, det som jeg ikke kjenner for nå. Ja. Oi. Det kjennes faktisk varmere nedover også ja. Nå, litt, men ikke fra knærne og ned. Ja, nei, det kommer. Ja, det kommer tydeligvis sakte, men sikkert her. Det var veldig rart. Ja, men sånn, ja. Ja, du verden. Dette var rart. Det er borte folk. Da blir de varm. Men henne min går og kald. Det er det som er så vanskelig å forklare. Det kan være iskald. Men det er borte folk. Det er de jo vondt, så blir de varm. Og det er kanskje noen som vil forske på. Hva er dere for noe? Jeg stiller meg disponibel for det. Tuva, skal du stå opp? Det er vondt å se at hele ungdomstiden hennes forsvinner mens hun ligger til sengs. Jeg har en kronisk syk unge med en sykdom som egentlig ingen forstår. Er du våken? Mm. Min datter har ME og har testet positivt på borrelia i mange år. Nå er det morgen. En langvarig antibiotikakur som hjalp mens hun gikk på antibiotika. Er du våken? Men som bråsnudde og gjorde henne enda dårligere når hun sluttet med antibiotika. Og hun får ikke mer antibiotika av norske helsevesen. Jeg sier det til mamma noen ganger at jeg vet ikke hva jeg skulle gjort uten hun. Så hun gjør alt for meg. Så jeg kan ha vondt i beina, i føttene, hoftene. Jeg kan ha vondt overalt. Gjeste, her. God dag. God dag. Kan du vente? Tuva. Tuva? Ja. Ifra? Skien. Ja, det gjør det. Bruker du å ha så ondt den? Ja, veldig. Ja, hva det er det? Hva det er? Ja. Jeg vet ikke. Det her? Det jeg vet jeg ikke. Jeg kjenner det. Det er rett, det sier jeg. Skal vi prøve å få vekk det? Så det må være bra. Vent litt. Det kjenner du. Det er godt. Det er godt der. Pleier å gjøre vondt der. Hva? Det pleier å gjøre vondt der. Men nå ikke det. Nei. Det er stø sånn, ikke? Det bruker å være vondt når det er stø. Men nå ikke det. Du er veldig trivelig, da. Takk. I like måte. Det er godt. Jeg skal lure på om du hører låter på et øre. Jeg hører... Ikke dårligere som det vises, men ganske ofte så kjennes det ut som om jeg hører dårligere på det ene øret. Jeg vet øret, ja. Ja. Jeg hører det. Det kjennes sånn. Og her så kjenner jeg ikke noe mye feil på det. Nei. Vi finner opp to nå. Kjenner varmen. Det øret der, det du hører med det, men det føles som det er noe, at det er langt unna. Ja. Hva? Det er så langt unna. Men det er ned. Men du føler som du tar ditt lyd. Ja. Ja, det føles som om det ikke tar en lyd. Ja, hva sier doktor? Sier at alt er bra. Jeg har sjekket hørselen min før, og de sa at hørselen min var utmerket. Ja, noen kjenner det godt, eller? Ja. Han var ikke utmerket. Han var ikke utmerket for å høre langt unna stemmen. Det er ikke vondt. Hva sa du? Nå gjør det ikke vondt lenger.
Det gjorde vondt i sted. Men nå gjør det ikke. Nei. Nå gjør det ikke vondt. Det var bra. Fine tenner du har. Takk. Veldig fine tenner. Kjenner jeg. Må du fyren hele den madamen. Takk. Kjente du at du ble borte? Ble du varm? Ja. Du som alltid er kald. Jeg har ikke vært varm på 5 år. Hva tenker du om Adrians humøret ditt? Det er ingen som har skjønt det. De sa det var ikke noe galt der. Så tenkte jeg, ja, ja, da er det innbilt, tenker jeg. Når jeg hører på musikk på de her, så høres det ut som det er bedre lyd på den ene enn den andre. Det er bedre den siden enn det på den siden. Og det føler jeg med alle sånne. Så jeg prøver alltid å dytte den. Jeg prøver. Mm. Kan jo hende blir det jo at ikke det er blitt allerede, men... Fortell. For en gang skyld så kjennes det ikke ut som om all musikken er lagt over på det øret. Hører du på andre ører også? Tuller du nå? Er det sant? Naturen, det kan du se alle oppe i siden. Da ser du det ikke vakkert det. Men det fineste som er skapt, det ser ut. Og det er menneske. Når det kommer nerver av folk som er syk, da får jeg signal i min egen kropp. Jeg får en liten smerte. Og da vet jeg at jeg kan finne ut hva det er. Jeg får til innstilling i kroppen min, som gjør at jeg kan hjelpe folk. Men jeg tror det er mye å si med min vilje, og mye tro på at jeg skal hjelpe dem. Han gjorde at han har jo sluttet å ta imot folk, da. Jo, takk for det, du. Så skal jeg, jeg skal nå tenke på det når jeg sitter i varmen der, og... på en fortausrestaurant, og... Ja, jeg skal gjøre det. Jeg skal gjøre det. Det oppstod til dels kaotiske tilstander ved Snasa Hotel også i dag. Folk kom valgfartende til hotellet for å få hjelp av Snasa-mannen. Hallo, ja. Snasa Hotel her. Telefonen ringer i ett sett på Snasa Hotel. Over 300 telefoner daglig. Nei, det skal han ikke. Men nå sier hotellsjefen stopp. Han klarer ikke mer, han kan ikke. Han må få fred. Ja, ja. Det kommer folk her og skriker nesten. De ringer og de skriker. Hva skal vi gjøre? Vi klarer jo ikke lenger. Det var 13. juni 2013. Det var til sykemeldt fra jobb. Har hypofysesvikt med sekundær Addison. Jeg håper å si det er binyrebarken som ikke lager kortisol, som da er et stresshormon. Og jeg tar jo 50, 60, 70 tabletter for dag, for å kunne komme gjennom dagen. Og likevel har jeg smerter, altså det kjennes ut som musklerne skal rives av. Du er fra? Svolvær. Fra Lofoten. Ja, i Lofoten. Jeg skulle hilse deg fra Sangeren i Lofoten. Ifra? Sangeren i Lofoten. Ja, ja, ja. Han Stein Rasmussen. Ok. Ja. Skal jeg sammen med Stein da? Jeg skal hilse ifra han. Ja. Var det bare bra? Ja, ja. Var det bare godt. Så. Sett det lenger dit. Ja. Plages du med noe? Ja. Gjør det. Noe forferdelig. Hva? Ja, noe forferdelig. Så jeg er ikke i arbeid eller noe. Hva sier doktoren da? Nei, han sier at det er ikke bra. Det som feiler. Mm. Ja, det er ikke bra det som feiler, hoppas jeg. Nei, kjenner du det? Nå vet jeg, ja. Varmen? Ja. Kjenner du litt lettere å puste?
Det blir litt lettere å puste. Ja, det blir lettere å puste. Ja. Du plages litt med det. Ja. Og så her. Ja. Det er... Spesielt bak, ja. For jeg har en nyre... Kjente jeg det, ja. Jeg har gjort noe med nyrene. Nei. Det går ikke å gjøre noe. Skal du si at? Er fel i nyrene? Ja, det var det. Det er en veldig sjelden nyresykdom. Ja. Da har vi prøvd. Og så ligger det her. Ja, ja. Veldig varmt. Mm? Veldig varmt. Men den er kaldt. Ja. Det er godt. Ja. Jeg har ikke slappet av sånn her nå på siden. Ja. Det er ett år siden sist jeg har slappet av sånn her av. Du bruker ikke det? Nei. Jeg har så mye vondt og så mye smerte. At... Men nå er det mer... Ja, akkurat nå er det fint. Ja. Nå har jeg ikke vondt akkurat nå. Gikk for hele kroppen? Ja. Jeg har veldig vondt i fotene. Ja, hva? Det er mine problemer. Det ligger veldig mye til fotene. Kjenner du det, ja? Ja, jeg kjenner jo bare meg. Har du sånne lysninger for øynene? Hva om? Har du sånne lysninger noen ganger? Nei, litt sånn grå. Ja, ja. Ja. Det kjenner jeg. Kjenner jeg veldig klam. Jeg er varm. Du er varm, ja. Men det er kaldt. Ja, jeg kjenner. Men det kjennes ikke sånn ut når du tar på. På skjorta. Hva? På skjorta så kjennes det ikke sånn ut. Kjennes det ut som en panelovn på ryggen min. Hva? Kjennes det ut som en oljeovn på ryggen min. Det er godt. Ja. Med fotene ditt, ja. Det var kanskje det onde færre ut av tærne mine. Hæ? Det føles som det onde færre ut av tærne mine. Ut av fingeren? Ja, det er at du færger ut av tæren. Det er bra. Ja. Jeg lurte på om jeg skulle egentlig ta med fisk til deg. Fra Lofoten. Ja. Tørrfisk. Når? Nei, jeg tenkte jeg skulle sende det ned til deg. Ja, det må jeg se. Jo, jo, jo. Hvis du vil ha. Ja, men du må ikke sende det, ja. Det er vel 2 timer nå. Jeg har jo ikke tatt medisin. Jeg har ikke vondt i beina. Men det er natta jeg får svare på. Så. Vi får se i natt. Jeg får komme og banke på her, da. Hallo? Ja. Ja, hei. Hvor er jeg kommet nå? Jeg har kommet til Joralf Gjerstad. Ja, beklager. Da har jeg ringt feil. Ja. Beklager. Den er på legevakten på Steinkjær. Beklager. Ja. Hei da. Jeg tror bare jeg kom. Jo, Joralf Gjerstad. Hallo. Det var helt i koma. Hva med smerte da? Jeg har ikke hatt noe smerte. Ingenting. Jeg hadde prøvd litt i beina i går, men det var mer sånn sliten, vondt. Så når jeg sov hele natt, så våkna jeg nå for litt stund siden. Det var rart. Var det rart? Jeg er oppe 3-4-5 ganger i løpet av natt, altså. Men er det uvanlig å sove en hel natt? Ja. Det har jeg ikke gjort på et helt år nå. Jeg husker på en guttunge som død. Det skulle være begravet for kjent foreldre. Og denne gjorde meg veldig ilt. Og når begravelsen skulle være, så lurer han meg opp på kirketårnet. For å se den begravelsen. Men det var ikke bare den begravelsen. Men det var noen ungdommer eller unger som skulle begraves, som var oppe i kirketårnet. Jeg vet ikke hva jeg gjorde. Jeg sto oppe i kirketårnet og gret noen ganger. Over den som er død.
Kanske det var något som ett kärlek som fick näring av det som skedde. Det var något med dem liv och död som pressade mig till att se. Men det var väldigt rart. Då en 12-åring och så. Hem. Det var stort för oss när vi fick gå i kyrkan. Och det var också den tiden. I början att forma mig. När moran min sa att jag skulle vara kyrka idag, Joralf, men det kunde bli med, men det är inte klart. Ja. Det är såre minnen som gnägg mig. Men det skapar en vilja med att jag ska pröva och hjälpa dem som är fattigsliv och dem som inte var frisk. Skuespiller. Skuespiller? Ja, ja, det er klart. Ja, da må du til det. Kjenn i varmen, da. Litt? Ja. Du er nervøs? Veldig. Bestandig? Ja. Har du vondt i ørene da? Ingenting? Nei. Det er ikke vondt da. Kjenner du? Kjenner du armen da? Der. Det er veldig vanskelig, da. Det er angst. Mm-hmm. Jeg har vondt i magen. Ja. Og så hindrer det. Det hindrer det å gå ut. Mm. Og det må jeg slutte med. Det må gå ut, ja. Mm. Fordi at du er helt frisk. Men det er nervositeten er så snett, at du plager deg selv. Mm. Du plager deg veldig selv, du er helt frisk. Men du er så nervøs, og det fikk du ganske tidlig, mm. i 14-15 års alder. Mm. Mm. Det var noe i livet som stoppet deg litt. Det var det som gjorde at du ble sånn. Og det var ganske ille. En tid, da var jeg så nervøs at det var nesten håpløst å eksistere. Mm. Det skal vi prøve å ta bort. Jeg forresten er på å gå bort av det da. Men du tenker mye på denne. Er det sant? Ja. Ja. Er du med sangkor? Jeg har vært det. Ja, men du slutta der. Ja. Det skulle du aldri gjort. For da, du er interessert i sang. Ja. Da må du ikke slutte, du må bli med. Du slutta der. Men det verste jo, du må bli med i sangkor igjen. Ja. Men det var så morsomt. Jeg liker å synge. Hva? Ja, jeg liker å synge. Du liker å synge? Mm. Ja, men hvorfor slutta du da? Du er nervøs. Jeg liker ikke stemmen min. Hva? Jeg liker ikke stemmen min. Hå. Ja, søng da. Ok. Nå. Har du visor, min venn, sjung dem nu. For nu er tiden da visor skal sjungas. Og den som skal sjunga er du. I morgon er kanskje for sent, min venn.
Så synd om de sanger som aldri ble sjungnad. Nej, tala inte om visor med mig. Låt visorna tala för dig. Spänn upp piano. Rätt, ja. Ska du spänna upp mig? Ja. Du måste skriva åt mig då. Och så måste du snu helt. Och begynna ett nytt liv. Och inte undervurda dig själv. Du undervurda dig själv i den grad som är förfärlig. Det må du sluta med. Mm. Det är det, ja. För du kan gott ha tillit till mig. För jag har väldigt tillit till dig. Har du det? 100%. Jag ser vilka människor du är. Du är så gott och plagde så mycket, många, många år. Och gråter mycket för du är alene. Och jag vet att det är många saker om vårt världslig. Men det går inte. Det går inte att förändra sig det. För de folk säger att du mår vara slik. Det är du själv som vet vad du är. Hjertelig velkommen til Gjerstadhuset. Det er barndomsheimen til Joralf, som har blitt et lite museum. Og inn her så er det grønne rommet, det er da den Joralf har gjort i født. Så. Sånn. Takk skal du ha. Det er bra med deg. Nei, det er bra. Ja da, det er bra med også. Kjære deg, jeg er en dame på 65 år. Jeg har fått slik angst etter at jeg mistet katten min. Kom igjen. Det står kallo. Kallo. Ja. Trevs du godt? Ja. Ja, jeg gjør det. Jeg gjør det godt. Hun fått en bedre livsledsager enn å segne. Og hun var en veldig fin type menneske. Og så var hvert unge tider da. I den tiden du tar noen barn, 15 år, før du fikk noen unger. Og den tiden så var det veldig tungt å ta spenge to. Men så fikk vi noen om da. Og så fikk vi arbeid for dem da. Ja, skal jeg komme og hente deg etterpå, eller? Ja. Ja, dere ringer på da, ja. Som vanlig før. Ja, det er greit. Ja, så får jeg bare ned på... Ja. Ferie bare ned på butikken en tur. Ja. Yes. Men nå skal du ha på butikken. Skal du ha softis? Nei. Nei. Ikke nei. Nei, det er greit. Får du noe mat? Ja, vi får vel det. Du, en annen ting. Ja. Kunne jeg prøve. Dans litt. Dans? Nei. Nei, jeg tror du danser to. Ja. Da, la, la. Jeg må da tro at du er full. Nei! Jeg må da tro at du er full. Nei, jeg vet ikke. Sånn, det er bare sånn. Åh, jeg var så mye annet. Nå er det flott.
Herregud. Og såre meg på det dypeste. Når noen kom mot meg, så sa han, Joralf, nå må du prøve å gjøre og synge det god. Det synes jeg litt hardt sagt. Det har sett meg altså inn i en situasjon at du ikke så sterk som du tror. Nå er det gøy å gjøre og synge det god. Jeg synes noe veldig ondt å ha slike folk i bygda som går og tror at noen Joralf mistet kreftene. Nå er det gøy å gjøre og synge det god. Diabetes, sarkoidose, det er en betennelsesjukdom, og den virker på en måte litt som kreft. Jeg har det i begge lungene. Vi blir veldig slitne, slappe, får muskelsvinn, nevropati, kroniske smerter, slitasjeskader. Jeg har jo blitt 100% ufør. Jeg har vært syk stort sett hele livet. Hva var den første diagnosen du fikk? Angst. Altså mye tull og tøys i oppveksten. Foreldre som gjorde dumme ting. Alkohol og sånn som jeg vokste opp med, som gjorde at jeg ble usikker. Vi flytta mye, jeg ble mobba på skolen. Så jeg var jo såkalt nøkkelbarn da. Har du briller også? Jeg burde jo ha det, ja. Har du burde ha det, ja. For at et øye tåler. De er ikke litt, du ser sånn. Ja, jeg vet. Jeg har grå stær på venstre øye. Ja, du vet det. Du må opereres for stær. Ja. Jeg regnet med det. Og så er det noe man lov til her nå. Sånn stråling, ja. Hva er det? Og du slått det, hva er det? Jeg vet ikke. Det er ikke sånn vanlig huvudvondt. Nei, det er sånn stråling, ja. Sånn. Kjenner du smertefullt. Og det går plutselig over. Ja, det kommer fort, og så blir det borte. Gummistrikkaktig. Ja. Det ble varmt. Det ble varmt, ja. Du bruker ha en vondt på en side magen. Den? Ja. Hva er det for noe? Jeg vet ikke. Er legen undersøkt det? Det er kanskje på grunn av medisiner, tenker jeg. Ja, for mye medisin. Du må ta alvorlig så godt doktoren igjen. Det er vanskelig, Åtte. Tenker mye. Du må ikke tenke så mye. Nei, jeg prøver å unngå det da. Det er ikke så lett. Du liksom forkaster deg selv. Mm. Det må du ikke gjøre. Hvis du vil leve, så må du ikke gjøre som det nå, at du ser så svart på. Du ser svart på alt. Du finnes ikke glede lenger. Og det er jo veldig dumt da. Det er jo en periode, livsperiode du har nå, som kanskje er vanskelig å forstå noe til, men det kan jo bli bedre og bedre, da. Og du har den store egenskapen å fornedre seg selv. Forferdelig. Mm. Det må du ikke gjøre. Det må du prøve å komme ifra. Og når du kommer ifra det, at du kan finne mer glede i det. Glede over dagen og glede over livet. Så kommer kanskje smertene bort da. Men da arbeider den leia at smertene blir større og større. Du får til å styrke smertene enda mer. Ryggen er helt annerledes nå. Det er så varmt, så det kjennes ut som jeg har tatt smertestillende. For de som har tatt det, så kjenner jo varmen. Det kjennes ut som jeg liksom har tatt medisin. Og det er litt rart når folk bare har holdt på deg. Det var en rar følelse egentlig. Når han holdt meg på ryggen, så strålet det ut av det ene beinet og sånn. Det var helt merkelig. Så, nå gjenstår det å se da. Kanskje det holder seg. Jeg merket faktisk forskjell i sted. Ryggen ble helt, akkurat som han ble borte.
Jeg kjente ikke at jeg har vondt i ryggen lenger. Det litt sprøtt, for det, det ikke jeg vant til. Får håper det holder seg sånn en stund. Ja, det får vi håpe. Ja, det var rart, altså. Han visste liksom masse om meg, som ingen har fortalt om. Så. Nei, han er sånn. Det er sånn, det. Det er litt det. Har du noen formeninger om hvordan det har blitt sånn, eller? Nei. Ingenting. Bare... Det bare er sånn. Ja. Ja. Ingen som snakker så mye om det? Nei, vi gjør ikke egentlig. Det var 9 måneder da jeg kom til Snåsa første gang, det var for Signe, da jeg ble adoptert. Og det var vel en gledens dag, har jeg skjønt. Når jeg var sårbar og bitteliten og fikk muligheten til å komme til en hjem, så det kan være det som gjør at du føler det at du vil gi litt tilbake når, i voksen alder, da, når du har muligheten til. Det har vært episoder der folk har trodd at de har sånn hjemme nå, men jeg er jo adoptert. Han hjalp meg på alle områder som ikke greier selv. Og det er mye. Han greier å lage meg som ikke selv. Jeg sier noe. Nei, det skal ikke overdrive, men det går ganske fort. Sånn at jeg blir nervøs og nøs for noe. Hvis ikke jeg får til Jons herre, så blir jeg ikke øyeblikkvis. Det er han en tvang over seg når han kjenner meg. Jeg må sånn, ihåge sånn hvis jeg ikke får tid. Det er aldri rommet jeg forstår nå etter før. Nei! Hei, du. Marte, det er lenge siden jeg treffet. Ja. Du saknet meg. Marte, sånn jeg gjorde. Du, må fortelle deg første gangen vi møttes. Kommer du ikke det? Jeg har fått noen, men... Var det da kjelleren, det, da det var vondt i fotene? Ja. Det var noe om fotene, ja. Da gikk du troppa? Ja. Det gjorde jeg. Før kunne du kjøre? Nei. Men så gikk du? Ja. Og da ble du venner? Ja. Så kom du en natt hos meg? Ja. Med roser? Jeg gjorde det. Ja. Her skal du gjøre alt for noe så snill, sa du. Ja. Og så er du som er mest snill. Ja. Men du var det da gjorde, Arif. Ja. Det er jo kos du var da. Ja, det var vel da. Jeg måtte jeg ville komme opp. Sei her og aldri beholde deg så godt som jeg skulle. Kanskje jeg aldri sa det jeg skulle. Kanskje jeg aldri så deg som jeg skulle. Herregud, bra! Fart du sagt det! Det er bra, ja. Når det reser nå, så må du tenke på meg da. Nei, det gjør jeg, vet du. Er du sikkert? Ja. Jeg er sikker på det, Joralf, ja. Ja, ja. Nei, du har jo det bestandig, Joralf. Det vet jeg du gjør. Ja. Men du må ha takk for at du var snill. Ja. Og kom hit. Ja. At du kom igjen med. Ja. At du sånn så fint. Ja. Takk skal du ha. Ha det bra.
Jeg har medfødt låsninger i nakken, nedover ryggen og også i bekken. Jeg skulle ønske han kunne hjelpe låsningene mine til å bare forsvinne. Jeg er veldig redd for mørket og å være alene om sånn. Jeg har veldig angst for å liksom dø. Jeg føler at jeg er veldig uheldig en mareritt, fordi det har jeg hatt ganske mye av. Også det kommer ofte av de jeg er mest glad i, som det skjer med. Faren min, han har vært veldig nær døden. Også legen har ikke funnet ut noe av det, så han kan ikke bli frisk igjen. Altså, kanskje han kunne fått litt hjelp av meg. Det er en kiss-kid-diagnose som hun har. De regner med at det er oppstått enten under svangerskapet eller mest sannsynlig i fødsel. Det er jo låsninger, nakkevirblene nedover og ryggen nedover. Hun har hatt i hofter og i bekken og overalt egentlig. Så det har vært låsning på begge sider også, så det var derfor det ikke har vært så synlig på henne før veldig sent. Så man har virkelig fått festa seg, så man har hatt mye øvelser og mye knekkinger og mye vondt. Veldig mye vondt. Hei. Mira. Det var trivelig. Hva er du fra? Jeg er fra Sarpsborg. Sarpsborg, ja. Går du i 4. klasse, 5? Jeg begynner i 6. nå. Oi. Er du gammel da? Jeg er 11 år. Du er flink på skolen. Ja, litt. Matematikk, liker du? Ja. Og engelsk? Oi. Det er vondt. Du var litt nervøs for å hit, da. Litt, men... Men litt mo? Nei. Dere går så godt. Jeg har hatt ofte sånn nakkeproblemer. Ja. Låsninger. Låsninger i nakken, sånn. Så hit. Kjenner du varmen nå? Oi. Hæ? Ja. Det er faglig. Og snu andre veien. Og så hit. Lettere? Ja. Det var godt. Ja. Hvordan gjorde du det? Hva? Skal gå bortover henne litt. Hva? Hva er det? Det er helt lett. Ja. Er det behagelig? Du må ikke gråte. Hvorfor gråter du? Kom hit. Hvorfor gråter du? Var du bra? Ja. Det var flott. Da kan du gjerne gråte litt. Det var veldig deilig. Ja. Kjennes det bedre? Veldig mye bedre. Hva? Veldig mye bedre. Flott. Det var derfor du kom hit. Ja. Hva skal du bli når du blir stor? Har du tenkt på det? Ja, marinebiolog. Da blir det mye studering. Ja. Men det greier du. Ja. Kjenner du det nå? Kjenner varmen. Oi. Gjør sånn. Oi. Snu den andre veien. Så gjør sånn bak. Er dere? Det er veldig bra. Oi. Veldig bra. Det var veldig behagelig å få vekk knutene. Det var bra. Mm. Nå er ryggsekken borte. Er borte? Ja, ryggsekken. Hva? Det er veldig lett på skuldrene mine. Veldig lett. Faren min, han har
Han har vært veldig syk. Da må han jo... Skal han få ny hånd nå? Skal han inn? Skal han inn? Ja, skal han hit? Ja, jeg håper det. Men ingen leger har egentlig skjønt hva han har fått for noe. Ja, men skal han komme hit, så må han komme da. Ok. Så du henter den, du. Gud. Pappa. Det er skikkelig rart. Ja. Jeg kjenner ikke lenger. Bare skuldrene sitter jeg fortsatt på. Ja. Jaså. Hva er det du plages med? Diare. Altså, ja. Tarmene mine og... Kjenner du varmen? Ja, den kjenner jeg godt. Behagelig? Ja, det er deilig. Du har ikke noe tro på dette, du? Nei. Du har ikke så mye tro på dette. Nei, det er sant, det. Det er mot datteren også, tro. Hun har tro, ja. Ja. Det var helt normalt, det hadde du ikke tro på. Ja, Men det var for deg helt unormalt at det blir god nå. Ja, da, det... Ja, det er som å få liv i gave igjen. Ser du nå? Ja, det er varmt. Ordentlig varmt. Det kjenner du. Ja, der er det varmt. Jeg føler meg bra. Jeg føler meg helt fin. Men... Jeg lengt sa du var så god. Ja, det er det. Nå må du i hvert fall tro på meg. Ja, nå skjønner jeg at det er noe... Nei, det er bare tullprat. Ja, jeg må jo kjenne på det, men det er jo... Det er noen pussige greier. Ja, nå får du en frisk pappa. Ja. Ha det godt. Ha det godt. Ha det. Vi skriver. Ha det. Vi skriver. Hvordan føler du deg, liksom? Kjente jeg ble veldig varm. Låsningene dine, de bare... Puff. Tuller de? Nei. Kjenner du det? Ja, jeg kjenner det. Det er veldig bra som jeg aldri har gjort før. Se på deg. Hold med hånda. Se hva. Du er helt rolig i armen din. Ja. Myra er veldig... Veldig happy. Og så fortalte jeg litt om pappa også. Og da sa han, hent inn faren din, Myra. Han sa jeg kom til å... Han mente jeg kom til å bli helt bra, ja. Ja. Kom her, da. Kjenne på deg. Og hvis det nå åpner seg noen nye dører der, så... Det tror du kanskje at... At du skal få ta fotballtrening og sånn, svært. Ja, mamma. Du er gjerne. Det blir bra dette her, ja. Myra var helt tur. Myra var helt fantastisk, altså.
Du har vært syk lenge, da? Det er snart 3 år. Jeg tenker bare på ungene mine. Nå er de 5 og 10. Og de trenger mammaen sin i mange, mange år. Du må fortelle hva som er sjukdom, da. Brystkreft. Ja. Med spredning. Ja. Ja. Kreftlegen din på Ullevål sa... Det sa hun før jeg fikk spredning. Så sa hun... hvis det er sånn at du får spredning, så har du den typen som vi har gode medisiner for. Så det betyr... Så jeg er heldig... Jeg er veldig, veldig, og så er jeg heldig i heldig uheld. De har gode medisiner. Jeg får den her septinen 3. hver uke, som mange lever i mange år på. Jeg kunne ikke kjenne hvilken sjukdom det var. Nei. Jeg kunne ikke kjenne det. Nei. Kanskje det som er at jeg hadde brystkreft, fikk det for snart 3 år siden. Ja. Og så er det 1 år siden, da fikk jeg... vite at jeg hadde spredning til skjelettet. Mm. Det har de behandlet og strålt. Men de sier at jeg kommer aldri til å bli frisk. Det kommer alltid til å være der, og de håper å holde det i sjakk. Det er kjent ikke hvilken sjukdom du har. Nei. Det bruker jeg da. Mm. Men da gjorde du ingenting. Nei. Det eneste jeg kan kjenne her er her. Ok. Men hvilken sjukdom da, det er greit å ta ut det. Nei. Det bruker jeg gjøre. Men det kan hende at det er operasjon til fjernet som gjør det. Mm. Det vet jeg ikke. Nei. Det er den jeg kjenner. Ok. Jeg har hatt et punkt her i magen som har vært vondt i mange år. Det er det jeg sier. Ja. Her. Det kjenner jeg. Ja, ok. Men det har jeg sjekket og ikke finnet noe på. Nei, men det er vondt da. Ja, det er ikke så ofte nå lenger. Men jeg vet hvilket... Jeg har et punkt som... Men det er den, det. Ja, ok. Det kjenner jeg. Ja. Beklager at du ikke kunne kjenne sjukdommen din. Jeg vet du, jeg velger å tolke det som et bra tegn, ja. Ja, jeg kjente ikke. Jeg må være ærlig og si det. Men jeg så jo handa din, men den jo kunne ikke kjenne. Nei. Men det burde vi nærme på. Nei, det gjør jeg overhovedet ikke. Tusen takk skal du ha. Ja. Lykke til da. God tur hjemme. Tusen takk. Må du ha et sparna? Det skal jeg gjøre. Ja. Det setter en pris på. De synes det er kjempespennende at jeg skal møte deg. Ja. Ja. Jeg skal si noe til dem også. Tusen takk. Ja. Og så skulle jeg hilse fra kreftlegen min. Han er en... fantastisk kar, og han sa hils så mye og si at han i Joralf gjør en god jobb. Ja, tusen takk til å hilse han da. Ja, det skal jeg gjøre. Og så at du fer herifra, så får du glede, og så får du gråt. Mm. Og dette må du ta som et godt tegn. Ja. Jeg vet du kommer til å gråte. Ja. Mm. Og gråt ikke over det du sjukner med deg. Du kan heller gråte over gleda du vil. Alt er i orden. Er det det? Ja. Så fint. Alt. Så kan du klappe. Ja. Har du tenkt noe annet? Ja, de tankene kommer uansett, de altså. Alt er helt uendret. Helt uendret. Er det tettere? Arvforandringer som før i den virvelen. Ja. Arvforandringer. Så vi... Vi bare fortsetter, sånn som vi skal. Ja. Og det er jo det vi regner med, da, at du skal jo gå med denne her herseptinkuren i måneder og år fremover. Mm. Ja, men er det aktuelt å slutte på herseptinen? På Nei, jeg kan ikke se det. Nei. Nei, vi tenker herseptinen som på en måte foten på bremsen. Ja. Da vil jeg foreslå at vi lar det drøye 4 måneder. Ja. Tør vi det? Ja, jeg skal, Tør du det? Ja, jeg er med på 4.
Jeg er glad du ikke sa seks. Ja, fire. Ja. Det er greit. Jeg gjør det. Ja. Det som står høyst opp med legevitenskapen. Jeg bestandig som forsvarer legevitenskapen, og det var jo idiotisk hvis han ikke gjorde det. For det er noe helt annet. Det er helt på med legevitenskapen. Og det er så rart med denne. Når jeg hyller på så lenge at jeg får så mange leger som blir mine venner. Og det er dem gjør et stort arbeid på det området med. Jeg hiver ikke dem til syes. Jeg er glad for at de vil høre på meg. Legevitenskapen er aldri kritisert. Jeg bestandig gitt folk veien imot legerne de er dårlig. Jeg kan ha møtt folk som vi krefter. Jeg kjenner til det noen ting. Da sender jeg mot legerne. Jeg kan ikke gjøre noe. Du er mot leger. Jeg har hørt på sykehuset rett som det. Jeg kunne ikke tenkt meg til å gå til en healer først. For å bli bra. Jeg må ha sykehus. Hadde du gått til Snåsamann da? Det beror på om jeg har lært å kjenne den. Det er en vanskelig måned å kjenne. Men det kan hende at jeg har gått til meg trullet at den har greid å gjort noe med fotene mine. Det ble operert, vekk, ned, operert i knene. Ja, for det er en ting. Kan du helbrede deg selv? Nei. Det går ikke? Nei. Hvis du hører dårlig på et øre, så kan ikke du? Nei. Jeg hører dårlig på begge. Ja, så jeg ikke mennene det var trøtt, ja. Skjøvde du? Sovner du? Ja, men det er ikke noe. Nei, bare du begynner å prate i søvne, så. Ja. Du skal bare må ligge et døgn. Mm. Et døgn på sykehuset ditt, sant? Et døgn. Et døgn? Ja. Ja, det vet ingenting. Ja, du gruver deg nå, ja. Nei. Jo, da. Hva er det? Fengsitt. Han vil ha en kontroll på blodet mitt, og så ha lite blodtrykk. Derfor du skal inn, altså. Ja, derfor jeg skal inn, ja. Derfor du skal legges inn, ja. Skal legges inn? Ja, det stod noe i papiret. Ja, det går ikke an. Det er jo helt frisk. Ja. Du får nok noe mat eller drikke til oss nå, da. Dere sparer det, da. Vi sparer. Du får etterpå. I stedet. Og så skal jeg ringe på en doktor om at du har kommet. Ja. Som kommer og snakker med deg. Ja. Og så skal du få deg en ordning i handen. Det er nødvendig. Ja, jeg skal ha det selv. Ja, men da reiser jeg hjem. Det er greit. Og så snakkes vi på telefonen. Ja, det er greit. Men det er neste. Ok. Hei nå. Det er normalt, det antar jeg. Sikkert. Kanskje vi skal ta en liten pause før du fortsetter. Hvordan synes du det smaker fælt, eller? Det var... Nei, det er noe greit nå. Det går bra. 36-1. Litt lågt. Ja. Trekk pusten inn. Hold pusten. Fastlegen din har sagt at du har lav blodprosent og mangler jern. Ja. Så skal vi se da, om det er sår i magen der, eller noe annet som kan forklare dette her. Undersøkelsen er plagsom, men det vet du vel fra før? Ja. Skal vi over og kikke på magesekken? Det greier du bra. Sånn, hvis jeg tar ut luften, så avslutter vi. Det var bra ut. Ja, det gjorde det. Det gjorde det, sjø. Når den er operert i magen, sånn som du er, ja, så kan det av og til bli kreft i overgangen mellom tynntarm og magesekk. Ja. Det er det ikke noe tegn til hos deg. Det så ut bra. Det så bra ut, og det var ikke noe sår som kan forklare at du taper blod eller noe sånt. Ok. Yes. Ja, men da får du ha god tur hjemme. Ja. God tur hjemme. Ja, ha det. Ha det. Men det må være tull å sende meg hit, vet du.
Det er ingen som er så frisk som meg. Det er godt å... Jeg får sånn strøm til meg. Hydrocephalus-diagnose. Det er vannhode. Et 20-tals operasjoner før jeg var 9 måneder. De ville egentlig bare gi meg opp. La meg i et rom, en sengerad for oppgitte barn som skulle dø i ro. Men det ville ikke min mor og min far finne seg i. Det tok meg da fysisk vekk derfra. Jeg kjenner ikke. Jeg kjenner ingenting. Det er... Jeg er litt... Skal jeg ta av med skoene? Nei. Nei. Kjenner du følelser? Nei. Ja, er du følelsesløs? Ja, jeg er følelsesløs i beina. Jeg er helt følelsesløs i beina. Jeg kjenner ikke når jeg skal på do, og jeg kjenner ingenting. Så det... Sånn er det med den. Det var noe værlig, ja. Og gå litt igjen for å se om det er lettere. Ja. Jeg har en skjønt som ligger her. Og så har jeg tre eller flere dren som går fra hodet og ned i bukhulen. Og da har jeg hatt 20-tals operasjoner. Mye? Et 20-tals operasjoner før jeg var 9 måneder. Mm. Og så har jeg hatt en del etterpå. Den siste operasjonen hadde jeg i 2010. Ja. Og det var da jeg mistet... Følelsen i beina. Det er behagelig. Det er ikke behagelig. Det er ikke behagelig i kroppen min i det hele tatt, for det er veldig vondt. Mm. Men det er veldig godt når du holder der. Jeg kjenner jo endringen. Ja. Jeg kjenner endringen. Ja. Og jeg håper jo, jeg tenker jo at den endringen vil forbedre seg. Det vil endre seg på en bedre måte, ja. Til bedring. Bedre og bedre, ja. Mm. Det er vondt. Ja, det er ja. Veldig vondt. Og jeg, ja, det er vondt. Jeg vet bare ikke hva jeg skal gjøre, for det bare gjør så vondt. Jeg klarer ikke. Ja. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Om jeg skulle begynne å grine, eller om jeg skulle... Hva om du skulle? Nei, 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 jeg klarte liksom ikke. Jeg klarte ikke. Jeg vet ikke mer. Skal vi gå inn igjen til han litt? Jeg vet ikke om vi skal gå inn igjen til han lenger. Det er ingen annen, ja. Jo, vi gjør det.
Det gjør bare så vondt i hodet. Hva? Nei, det gjør bare så vondt i hodet, sier jeg. Det gjør bare så vondt i hodet når jeg begynner å... Hvis jeg begynner å grine og sånn, så... Ja, men det er vondt da nå. Hæ? Det er vondt da. Nei, nei. Det er hodet mitt som gjør så veldig vondt. Og så... Det er jo ikke alltid det er liksom like lett å være meg, da. Jeg ble mobbet ganske grovt på barneskolen. Fysisk vold. Slag og spark og spytting og sånne ting. Som endte med at jeg var helt klissvåt i håret når jeg gikk hjem. Til en, kanskje si voldtekt, men jeg kan i hvert fall kalle det for noe seksuelt, da. Hatkampanje på... Ekle ting i posten og innspilling på kassetter om at jeg egentlig så burde ikke vært her, men hva skulle gjort uten meg? Det hadde ikke vi hatt noen å plage. Vi har ikke anmeldt det. Det er så mye groms og så mye grusomt. Og voksne som ikke tør å stå til ansvar for det de har ikke gjort noe. Men de er oversett. Men ønsker du ikke i fridagen stå? Der folk kunne skåa på deg. Å nei, jeg trivs best mellom ringe og små. Jeg føddes til skogblomme. Ja, glad skal jeg vakna hos Jesus en gang. I morgenen fint. Tusen, tusen takk. Gud velsigne deg. Tusen takk. Ja, lykke til. Det er veldig sunt. Jeg prøver noe alt jeg kan, du vet. Det tror jeg virkelig at du gjør. Hva? Det tror jeg virkelig at du gjør. Ja. Jeg er så veldig takknemlig for dette. Ja. Tusen takk. Lykke til å skrive det, da. Ja, det skriver jeg. Ha det godt. Ja, ha det bra. Tusen takk. Om vi to greide å hjelpe på, så syntes han kanskje synd på meg. Og så ville han syngt for meg. Den sången som jeg likte selv. Og den gir meg noen ting som ingen forstår. Situasjonen jeg fikk. Da har jeg jo kurert mange mennesker. Men så kom jeg skrivelse og folk som hånet meg. To maktig slet i meg. Det ene var guddommen, kristendommen. Og det andre er det som ingenting var. Det førte til jeg fikk veldig mørkt sinnelag, og jeg sto på en bru, og tenkte at jeg skulle ta livet mitt. Men det var
det gode vann. Og jeg ble noe sånn ombestemt med. Og sånt jeg vel kanskje med enkelte ting i samfunnet. Det to ting som berører en ting. Og så var de oftest det svarteste. Men det var noe det lyseste, beste. For det jeg forstod at det ene er jo forferdelig hvis det sårer hele den hjem. Jeg så en lys, ikke hva? Som stoppet meg. Og så reste jeg tilbake, så så kom de, der kom ja. Bort. Der kom bort en gang. Ja. Da begynte jeg å lete at meg. Da var jeg som de gjorde. Så jeg tror det er en sterke mann. Og så var jeg... Først det var noen ting at folk gikk imot oss, fornærme oss begge to. Så ble de nedbrutt, og så gikk jeg på vandring alene. Og det hendte mange ganger. Og jeg tar Signe for i dag, så har jeg slått det her. For hun var så sterk. Et menneske. Hun kom bestandig imot meg, og tog imot meg. Selv om jeg skjentes på alt sånt at det hendte. Skjentes du? Nei, det er ikke gjort. Så var det... Og jeg til den mannen jeg skulle være. Og det var mange som forlot meg. Slekt og... Mange som liksom... Ikke likt det ene var, men jeg kom ikke noe råd for det. For det var noe helt annet, nesten andre folk. I 2008 så falt jeg ned på et bygg, falt ca. 3,5 meter, og traff da betonggulvet med ansiktet og hodet. Og slo ut noen tenner, og flyttet underkjeven noen millimeter innover. Jeg knakk og knuste den armen der da. Hodeskaden kom jo, men jeg merket det ikke før sånn. Etter en 2 måneders tid, da begynte jeg å bli... Veldig varm i hodet og sånne ting. Og jeg har jo holdt på siden da og kom på Riksen først i fjor. Og får da en behandling der med sprøyter sånn cirka en gang i måneden. Som jeg bare må fortsette med da. Hvis ikke det skjer et under her. Hva sa du? Arbeider du i Sarpark? Nei, jeg jobber jo ikke noe nå, så særlig er jeg delvis trygg da. Ja. Sjukdom? Nei. Skade? Ryggen? Ja, nakken. Vanskelig å få penger nå. Nei, ikke noe særlig. Nei. Sett det lenger dit. Du har ikke ofte vondt her nå. Noe i den armen. Ja, det kjenner jeg. Ja. Det er muskelen der. Han er ikke god. Nei, han er ikke det på grunn av jeg øla den hånda også når jeg falt. Så jeg har brukt den på litt gærlig måte. Ja. Og så er et kne. Ikke noe jeg vet. Du har hatt den ut der, ja. Jeg må tenke at det før. Jeg har hatt en fotballskade der. Ja, det er nok. Kjenner du det, ja. Det er fotball, du to, da. Ja. Sparket feil i datter. Nei, jeg... Falt. Vridde det. Ja, vridde det. Men det er den kneen, det. Ja, stemmer det. Det er godt nå, men det var feil der før. Ja. Det er mjukere. Ja, da. Det er jo ikke... Ja, mjukere. Og det er et eller annet.
Ja. Du føler at det bedre? Ja, jeg har aldri klart å bøye den sånn, jeg. Sånn, så naken hit. Og så ut hit. Det mjuka her. Og så hit. I lettere. Ja. Og så alt over. I lettere. Det er helt merkelig. Jeg pleier å bli varm ved sånne bevegelser, men det blir jeg ikke. Nei, men det er for mye flasken, vet du. Oh. Den armen kjenner jeg, for den har jeg ikke klart å bøye før. Har du ikke bøyd denne før? Nei, det er den jeg har ødelagt, så den er stiv her. Det er bra for etterpå. Nå kjenner jeg det godt. Så gjør jeg sånn. Den var stiv til morgenen i dag. Hva? Den var stiv til morgenen i dag. Ja. Og det har den vært i 6 år. Hvor lenge? 6 år. I den? Ja. Er du sikker på 6 år? Har den vært stiv? Ja. Har du ikke fått det, ja? Nei, jeg har ikke fått det. Det er bra. Ja. Utrolig. Det er noe annet med det. Ja. Mm-hmm. Det er gjennom skoen. Behagelig. Ja, veldig behagelig, og jeg skjønner ikke hvordan du får varmen gjennom skoen. Jeg tror ikke selv det. Kjenn, det er kaldt her. Ja. Nei, men du, vi skal ikke spekulere på det. Det er emnen min som gjør det. Mm-hmm. Jeg vet ikke selv det. Det er ikke noen tryllekunstner, så. Nei. Jeg vil ikke være det. Jeg vil være naturlig for folk. Hadde jeg ikke vært mann nå, så hadde jeg grått i. Jeg kjenner ingenting. Jeg skjønner jo ingenting. Jeg beveger jo på hodet, og jeg kjenner ingenting i hodet, og ikke blir varm. Og... det er merkelig, det. 1000 timer med fysikalsbehandling og trening og trening, og... jeg klemmer deg hånda, jeg klarte ikke det før. Klemmer jeg hardt nå? Ja, veldig. Å? Ja, ja, veldig hardt. Det har ikke jeg klart. Kjempehardt. Du ser en hånd har vært helt... ja, dette er... ja, dette hadde jeg ikke trodd. Jeg skal være ærlig nå og si at jeg... har jo den som har vært fleipa mye med sånt nå. At jeg ikke tror på det. Men sånn, hvis jeg hadde stått sånn da, som jeg gjør nå til morgendag, og beveget meg så mye, så hadde jeg vært... hadde svetten rent. Jeg kjenner absolutt ingenting i hodet. Ingenting. Jeg bøyer håndleddet mitt. Nei. Jo. Ja. Jeg fikk en åndelig rustrøy, eller hva de kaller det, som jeg aldri har... jeg vet ikke, jeg kan snakke med... kan du si til han Thomas, da har han ikke sjanse i bordtennis. Altså, nå får du passe deg når jeg kommer hjem, for nå... kan det bli varmt i senga? Nei, ja, det var ikke. Det mest otrolige som jeg har gjort, det er at jeg tror på det gode. Og jeg har fått kraft over det. Vi begynner å tenke på godheten. Det har du forandret av deg selv. Og det er noe som skal til hvis du skal fornye det. Som gagner ikke deg selv, men gagner andre mest. Det behøver ikke være noen snasamann. All i den emnen. Men ingen vil tro, og ingen i vilje. For det er tro og vilje for å hjelpe mennesken. Så får jeg også kraft. Det er det som skjer med meg. En gang så spurte du meg, hvorfor kom du til Snåsa, Margreth? Svaret på det
er at når jeg jobbet på den siste filmen om barn som er på flykt fra krigshandlinger, så møtte jeg så mange som er fratatt livshåpet. Og da kjente jeg på det at jeg kanskje må slutte å dokumentere folks lidelse. At jeg ikke lenger har evnen til å bære det. Men jeg tror ikke jeg kan det. Jeg tror at jeg må tilbake og fortsette å... Det er som en lyskaster. At det er det film kan gjøre. Film kan sette lys på de som har det vanskelig. Mm. Og hvis vi gjør det lenge nok og sterkt nok, så kan ikke man lukke øynene for det. Nei. Det er en oppgave du skal gjennomføre. Mm. Og du har begynt å gjennomføre. Men det slutter aldri. Hva skal du gjøre videre når filmen er sluttet? Det må komme du til å spørre om. Hva skal jeg gjøre når filmen er vist? Da er du skal fortsette. Og da er du må ha få styrke til å gjøre arbeid videre. Og det kommer på en egen måte inn i det. Du blir aldri fri av filmen. Men du må aldri fri å snakke om folk med lidelser. Det blir en oppgave du står overfor. Mm. Hør du, du kan jo starte med bilen. Hvis du står her. Hvis du venter, da skal jeg tenke på igjen. Du må fort, for det greier ikke å stå noe langt. Nei. Kom hit, da. Det er greit at du er med, vet du, for så at den brenner opp. Det er mye sorg og glede, og vi har gjort mange her. Det som nå går opp i røyk, det har du også tatt med deg. Ingen andre som vet. Dere skal komme fra offentligheten. Men selvsagt kommer den varmen fra offentligheten. Utkastet noen kjærlighetsbrev nå, da. Ja, det er mange. Og det er mange, ja. Jeg har slitt med angst i 28 år. Jeg har egentlig bare eksistert alle disse årene med angsten. Jeg fikk en hodeskade. Faller lykke på rulleski. Min hustru er død. Kan du hjelpe meg? Altså, jeg klarte ingenting av lys. Jeg klarte faktisk ikke å være sammen med barna mine nå selv. Det er ingen medisins som kan hjelpe meg. Det er medfødt, men det begynte når jeg var 17 års alder. I mange, mange år har spist veldig lite og er veldig tynn og sånn. Jeg hadde jo en storebror som døde i 94. Jeg redda han ganske mange ganger fra overdose, som jeg liksom måtte ta med han og gå rundt hjemme for å holde liv inn, da. Ja. Da er det over. Ja. Ja, da er det straks over. Flammer av ubrent lykke. Ja. Ja, flammer av ubrent lykke, nesten. Men du, en ting jeg lurer på. Hvorfor har du valgt å bruke så mye av livet ditt på andre mennesker? Du vet, en som evde i kreativen, springingen som maraton,
han nødt til å springe. Skal han komme fram? Jeg var nødt til å bruke mine evner på andre folk. Jeg skal ikke komme fram. Da ser vi nok til våpen til. Men det finnes... Hallo? Hallo? Nei? Nei! Nei, hvor... Å nei! Ok, men da drar vi rett i. Joralf, du der? Ja. Han Roy har fått hjerneslag. Kan du hjelpe oss? Ja, det jeg forstår. Jeg vet ikke hva du gjør, Joralf, men det du gjør, kan du forsøke å gjøre det for kjæresten min nå? Jeg skal prøve, ja. Hva sier legeren da? Nei, legeren sier at han kan dø. Legeren gjelder veldig mye. Ja. Helt hjernefunksjon, da. Jeg marmer dem veldig for det, da. Du må ha et mistrua på deg selv, Margreth. Klart det tungt, men han må se fremover. Hva du tenker jeg kan gjøre for han fremover nå? Være til stede. Og gi en trøst. Og håp. Jeg vil håpe at han fungerer greit igjen. Fremover selv og helt god tro. Det gir stort under oppen. Det er ingen som går ut verden uten å møte noe vondt. Det er sikkert. Men det er ingen som nevner kanskje det gode. Det gode er større. Men det er bare det onde de skjer. Det er den gode som er makten over alt. Og det er det gode som vinner. Å føle mennesket tilbake til det opprinnelige skal være. Troskap imot det gode. Troskap imot sine neste. Troskap imot seg selv. Det er det som er livets storhet. Å finne det kraften som skaper naturlig godhet for alle. Når jeg dro fra Snåsa, så følte jeg meg nesten helt frisk. Og sånn hadde jeg det i 2 måneder. Startet på videregående. Og etter 2 måneder så begynte det å gå litt nedover igjen. Jeg begynte å få vondt i kroppen min igjen. I ledd og i bein og i muskler.
Jeg har de samme to sykdommer, men det har blitt mye bedre dette med å puste. Gikk med tung pust I nesten 1,5 år. Var som å puste I et sugerør, men cirka en uke etter at det var fjoråret, så var det akkurat som om pusten bare åpnet seg, og det ble helt normalt å puste igjen. Jeg følte meg veldig mindreverdig før, men nå føler jeg at jeg verdt noe, liksom. Hvis du føler at du har en verdi, så har du ikke en sånn dyp uro. Jeg følte at han bare så meg inn I sjelen og sa at jeg var god nok. Så han sa jo klart ifra når jeg kom opp dit at de plagene som jeg har, dem sånn at jeg må ta operasjoner som han ikke kunne hjelpe meg med. For meg så har det skjedd psykiske forandringer. Vanskeligste dagene litt lettere å takle. På grunn av det som han sa den gangen. Hendene mine, de kan ligge helt rolig, og så all uroen helt borte. Jeg har ikke trengt noen behandling for Mira etter Nei, etterkant. Nei, ingenting. Det jo en helt annen historie med meg nå. Jeg jo så godt som frisk. Ja, det var en del medisiner jeg fikk av doktoren som påvirket tarmsystemet mitt. Da. Jeg har ikke brukt noen av de medisinene siden den gang. Nå det litt tøffe tak. Et halvt år etter dere var med på kontroll sist, så fikk jeg ny spredning I den samme ryggvirvelen. Så jeg har vært gjennom ny strålebehandling og får cellegift nå. Jeg dro ikke til Snåsa fordi jeg trodde at Joralf skulle helbrede meg, men fordi jeg håpet at han kunne tilføre meg noe godt. Og den smertetilstanden har vel ikke blitt så veldig endret heller. Det har kanskje blitt verre, men når jeg kjenner det at jeg har den varme hånden hans på skulderen, da tenker jeg at det, om ikke annet så hjelper det meg når jeg våkner om morgenen og tenker at nå gidder jeg ikke mer. For det veldig ofte. Så tenker jeg det at når jeg har den varme hånden hans på skulderen, så holder jeg det. Det veldig utrolig med den hånda, for den... Som sagt, jeg hadde jo ikke kraft eller noen ting, og jeg trodde jo liksom ikke så klare å spille sånn bordtennis, men jeg skrudde ballen rundt hjørnet og alt mulig nå. Jeg hadde mye mindre smerter I hodet. Jeg fikk noen slags sprøyter I nakken som skulle dempe smertene. Og det må jeg slutte med, og det må jeg bare takke han Joralf for, tror jeg. Roy, hva tenker du om fremtiden nå? Ja, jeg tenker at jeg må kanskje tåle veldig mye smerte og lide litt I et halvt år, altså for å kanskje ha 40 gode år til. Da. Klare å bli mest mulig uavhengig og klare å gå og klare meg mest mulig selv. Da. Jeg kan med trygghet si at du blir heldig. Ja.